Vil flere soldater i Nord-Norge provosere russerne, og blir det lettere eller vanskeligere å bli bonde med de blå-blå sitt nye forslag til priskontroll på gårdsbruk? God morgen, du hører eller ser på Politisk kvarter. I Dagsrevyen i går hørte vi at USA ønsket å trappe opp sitt militære nærvær i Nord-Norge og ha flere øvinger her til lands. For 3 dager siden sa den russiske statsministeren at verden er inne i en ny kald krig. Kirsti Bergstø, stortingsrepresentant for SV fra Finnmark, du er med oss fra Kirkenes. Hva tenker du om et mulig scenario med flere amerikanske soldater til stades på norsk jord? Det tenker jeg at det er en unødvendig provokasjon, fordi at vi er nødt til å se hvordan bildet det skulle skjedd i. I fjor så var den største øvelsen i Finnmark siden 1967 en langt større NATO-øvelse planlagt i 2018. Og vi har også hatt en diskusjon om varige utenlandske soldater på norsk jord. Og vi ser også at både amerikanerne og NATO varsler at de ruster opp i øst. Og det er klart at vi er nødt til å se de tingene i en sammenheng, og også forstå hvordan det oppfattes av vår nabo i øst. Ja, tror du de blir provosert? Jeg tror at summen av de hendelsene, og særlig NATOs stadige aktivitet østover, er oppfattet som en provokasjon. Og selv om det ikke er en kald krig nå, jeg vil ikke kalle det det, så ser vi at det brukes en kald krigsretorikk både fra norsk og fra russisk side. Og da er vi nødt til å gjøre det vi kan for å roe ned situasjonen. Sist når det var kald krig i Norge, så hadde Norge en selvpålagt grense på hvor langt nord man skulle ha øvelser. Det å tenke gjennom, diskutere hva er det vi kan gjøre, hvilke grep er det vi kan ta for å roe ned situasjonen, for å være en forutsigbar og oppfattes som en stabil nabo, det tror jeg er klokt i situasjonen. Nestleder i utenrikskomiteen, Øyvind Halleraker fra Høyre, vi ser altså en opprustning fra russisk side. Hva mener du at vårt svar må være? Altså, la meg først si at det er ikke noe nytt at allierte øver sammen. Det har vi gjort i alle år, og det er også viktig å ha gode kontakter med våre allierte, også under øvelser. Så det er du glad for, men ønsker du mer av det? Altså, jeg tror det er helt avgjørende at også de som vi er alliert med og trenger å øve sammen med, får prøve seg i norske forhold, på samme måte som det også er viktig for norske soldater å få øve ute i andre land. Og dette er en helt vanlig virksomhet som har skjedd over veldig mange år, og er i tråd med norske interesser. Men nå er det altså snakk om en opptrapping. Ønsker en mer av dette nærværet, militære nærværet i nord? Ja, når det så gjelder dette økte spenningsnivået, så tror jeg vi må se at det er ikke NATO-landene, Norge og USA, som har bidratt til at vi har fått denne endrede situasjonen. Det er altså russerne selv som har foretatt en enorm opprustning av sitt forsvar. Vi snakker altså om 4000 milliarder i opprustning før 2020. For å sammenligne litt hva vi snakker om, flykjøpet, det samlede flykjøpet til Norge vil altså utgjøre 1,5%. De har altså gjenåpnet en rekke baser i Arktis og på Kola. Og bør vi og NATO da gjøre det samme? Gjenåpne baser og ha et sterkere militært nærvær? Ja, det er faktisk det dreier seg om. Det dreier seg om avskrekking. Det dreier seg om å vise kapasitet til å stå imot en uvennlig handling. Bergstø, avskrekking er det som fungerer mot russerne, sier Halleraker her. Det vi vet at fungerer i forhold til stabilitet i nord, det er å være en forutsigbar nabo. Det er jo et stabilt og godt forhold til Russland. Og ikke minst at man ikke bare tenker militært, men at man tenker en sivil opprustning. At man også tenker folk-til-folk-samarbeid. Det at man har tett kontakt med russiske folk, i stedet for å gå i Oslo og frykte russiske myndigheter. Det er jo noe vi vet at har fungert historisk, og det er jo det som er vår
erfaring med Russland. Det er jo en historie om fred også i forhold til krevende politiske situasjoner. Ja. Ok, Halleraker. Det er ganske mange andre som ikke har denne historien, Bergstø. Vi vet jo at for første gang etter 2. verdenskrig så har et europeisk land invadert et annet, og det er sterk uro i østlige Ukraina. Vi hadde en episode i Georgia som fortsatt ikke er løst for noen år siden. Og det er jo dette som bekymrer NATO, at det ser ut til at den situasjonen vi fikk etter 1989 er i ferd med å endre seg dramatisk. Og det må Norge som stor nabo til Russland også ta hensyn til. Og da er det slik at vi greier ikke dette på egen hånd. Derfor er vi i en forsvarsallianse. Og den forsvarsalliansen er vi opptatt av, skal også ha oppmerksomhet om våre nordområder. Derfor reiste både statsministeren og forsvarsministeren dette spørsmålet under møtet i München nylig. Og det blir positivt mottatt, og det tror jeg vi skal være glad for, alle som bor i Norge. Bergstø, er det ikke litt naivt å tenke at vi skal bare ruste ned på vår side og vise at vi er venner og roe dette ned, mens Russland ruster opp på den måten det gjør? Jeg mener ikke at vi skal ruste ned. Jeg mener at vi skal ha et tilstede og et relevant forsvar i nord. Jeg mener at vi skal ha et sterkt sjøforsvar, kystvakt, og at Hæren skal være tilstede i nord. Men det må jo være et forsvar som er innrettet etter å ivareta norske interesser, nemlig å overvåke og kunne hevde suverenitet over eget territorie. Det å så plassere inn stadig større øvelser eller utenlandske soldater, det vil oppfattes som en provokasjon som vil kunne føre oss nærmere inn i en spiral vi virkelig ikke har lyst til å komme i. Ja, vi vil jo ikke provosere russerne heller, Halleraker. Jeg tror ikke at det er en så idyllisert situasjon vi snakker om. Jeg tror russerne forstår én ting, det er styrke og det er avskrekking. Det bidrar de til selv, og det må vi også vise tilbake. Det har vi gjort i alle år, og det kommer vi til å fortsette med. Derfor er det viktig at vi nå også for norske politikere styrker det norske forsvaret, og jeg håper at SV er med på det, siden de da mener at vi skal ha et sterkt norsk forsvar og ikke ha så mye utenlandsk innblanding. Ok, for et veldig kort svar på det til slutt, Bergstø. SV foreslo mer penger til sjøforsvar, kystvakt og hæren enn det regjeringen de gjorde. Okay. Vi vil heller kutte bort på internasjonale operasjoner, byråkrati og unødvendig mange kampfly. Men da har du støtte fra SV der. Det var veldig bra. Med det må jeg si takk for at det var med, Kirsti Bergstø og Eivind.